Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til å lytte til en ny andakt i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Det er dag 304, og vi leser fra Daniels bok, kapittel 9 og vers 18. Min Gud, vend øret hit og hør. Åpne dine øyne og se våre ruiner og byen som ditt navn er nevnt over. For det er ikke tillit til våre rettferdige gjerninger at vi kommer fram for ditt ansikt med våre rop om nåde. Det er i tillit til din store barmhjertighet. Tittelen på dagens andakt er «I tillit til Herrens barmhjertighet». I møte med Gud så er vi alle avhengige av barmhjertighet. Daniel, han var også kjent med det. Han visste at det ikke nyttet å komme fram for Gud med bønn om nåde basert på hans egne rettferdige gjerninger. Han var fullstendig avhengig av Guds store barmhjertighet. Sånn som ordet barmhjertighet brukes i Bibelen, så viser det til å ha medfølelse i hjertet. Det betyr at en som er barmhjertig, han har evnen til å sette seg inn i en annen persons følelser, sånn at hans følelser blir en del av dine følelser. Barmhjertighet, det er en følelse av medlidenhet som vekkes i oss når vi ser mennesker som lider. Fedre og mødre vet veldig godt hva dette er. Når de ser sine elskede barn ha det vondt, kanskje som følge av en ulykke, sykdom eller smerte, så vekkes det en enorm kjærlighet i et foreldrehjerte. En gang så møtte jeg en mor som var så desperat og fortvilet over sønnens uutholdelige sykdom, at hun ba faktisk Gud overføre sykdommen på henne. Hun var så fylt med barmhjertighet at det verket på innsida. Sånn har Gud det når han ser sine barn lide nød. Dersom vi skal forsøke å sette oss inn i hvor høyt han elsker oss, så må vi multiplisere våre sterkeste barmhjertighetsfølelser noen tusen ganger. Gud har en ubegrenset barmhjertighet som vi har fått del i gjennom Jesus. Og Jesus, han gjorde jo faktisk nettopp det som denne mora ønsket, men som hun ikke kunne gjøre. Men han stilte villig opp da hans himmelske far overførte alle våre sykdommer og synder på ham. Det ligger i Guds vesen å være barmhjertig. Da synden hadde nådd sitt klimaks, og under Israels folkets ørkenvandring, etter at de hadde tilbedt gullkalven, så åpenbarte Gud seg for Moses med følgende selvpresentasjon i 2. Mosebok kapittel 34. Hør hva han sa. Herren er Herren, en barmhjertig og nådig Gud, sen til vrede og rik på miskunn og sannhet. Herren kunne ha utryddet hele folket på et øyeblikk, det hadde de jo fortjent. Men i stedet for å utøse sin vrede, så sto han fram som den barmhjertige Gud som tilga, og lot folket få en ny mulighet. Det var den samme Gud som åpenbarte seg Jesus Kristus. Da fariserene anklaget Jesus for å spise sammen med toller og syndere, så sa han i Matteus 9, «Det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Gå og lær hva dette betyr. Det er barmhjertighet jeg vil ha, ikke offer. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere.» Hele Jesu liv var jo en eneste stor åpenbaring av Guds barmhjertighet. Først og fremst så ble dette tydelig gjennom måten han levde på, og hvordan han møtte mennesker som var foraktet og utstøtt av samfunnet. De som andre hadde gitt opp og ikke ville ha noe med å gjøre, fikk nytt liv og ny verdighet av Jesus. Det kunne være alt fra urene spedalske til horer, tollere og blinde tiggere. Da de møtte Jesus, så de rett inn i øynene på den barmhjertige Gud. Zakkeus glemte aldri den dagen da Jesus ble med ham hjem. Like foran øynene på de murrede og irriterte skriftlærde. Kvinner som hadde blitt grepet på fersk gjerning i ekteskapsbrudd,
Hun fikk livet snudd på hodet da hun hørte disse befriende ordene fra Jesus. Dine synder er tilgitt. Og heller ikke jeg fordømmer deg, gå bort og synd ikke mer fra nå av. Jesus, han kunne ikke annet enn å vise barmhjertighet. Da han så folkemengden og den enorme nøden som var blant dem, så smelta hjertet hans. Barmhjertighet er det motsatte av passivitet. Jesus er lik gjeteren som mista en av sauene sine og lot de 99 andre være igjen alene ute i ødemarka, mens han lette etter den som var kommet bort til han fant den. Han er også lik faren som sto og speida etter den bortkomne sønnen, og som stelte i stand en stor fest for han da han kom hjem. Eller han er sånn den barmhjertige samaritan, som var villig til å la sine egne ting komme i andre rekke, mens han hjalp han som lå halvdød i veikanten. Det er aktivitet når du er barmhjertig. Den barmhjertige frelseren beveges alltid av fortvilelsen og smerten som synderen har vikla seg inn i. Og han er alltid klar til å si, jeg tilgir deg, til de som har sønderknuste hjerter. Herre, vi priser og takker deg for dette fantastiske ordet, barmhjertighet. Takk for at du trykker oss inn til din barm, inn til ditt hjerte. Takk for at disse tingene henger sammen. Og vi priser deg, Jesus, for at vi kan sitte her og vite det, at når vi har kommet til deg med vårt liv, vi har bøyd oss for deg og tatt imot deg, så har du tilgitt oss. Ikke fordi vi har gjort gjerninger som fortjener det, men fordi du alene er barmhjertig. Og derfor takker vi Jesus for at det finnes en sånn mulighet i verden i dag. Og må du bruke oss, Jesus, der vi kommer fram, sånn at vi skal være med og forkynne ordet på en sånn måte, at vi skal være med og vitne om deg på en sånn måte. At menneskers øyne blir åpne, at de som er fortvila, at alle som fordømmer seg selv i dag, at alle som tror at alt håp er ute, at de fortsatt skal få se. Det er mulighet til en ny start, fordi den barmhjertige Gud er midt iblant oss. I Jesu Kristi navn. Amen.